Hallo? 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 Er das frøken Saus? Han var så ødelagt til alt, jeg tok det. Jeg slår på måfå, for jeg var raus. Jeg ville kjøpe med Kristin og Karin Saus. Jeg tok telefonen og ringte frøken Saus. Jeg sa at livet annet enn brun saus. Da ble jeg forbannet og hun slengte røret på. Da tenkte jeg at hun skulle faren få. Telefonkatalogen er god å ha. Hun var så hjemme som allikevel. Jeg gikk til byen og der slapp jeg frøken Saus. Jeg slapp meg opp på hun og slapp en jævlig gaus. Lette opp på Helene, for det var gøy. Hun hadde ikke mistet bare 15 sukkertrøy. Hun ble innlagt på Dales sykehus. Fordi hun oppførte seg så tids for gamle hus. Telefonkatalogen, vestetrøyne. Telefonkatalogen, det er